Daniels, Isaiah, and Rod. The Lord said to them, fight and go! Come on.
gitar. Men med hjelm så går det egentlig ganske greit, altså. Du dekker dørene så jævlig. Skål! Skål! Husk at alle som drar hjem i kveld får bank. Så her skal vi bli. Hva skal vi spille på her? Feedback, nå er det bra. Vi tar her nok med feedback. Skal vi prøve? Hva er det som feeder så jævlig? Sånn var greia, ja. Sånn. Greit nå. Best friends? Ja. Best friends. Med den lange starten. Fuck yes. Her kommer en låt. Hallo Jonas. Best friends. Ja, men har jeg bare masse. Det står jo der. Ja, men. Ja. Åh! Oh!
och samla. Helt vanlig rum. Okej, alla sitter med. Vi trenger lite hjälp här. Vi trenger dere. Och det är väldigt viktigt att vi då skapar ett ögonblick samman. Typ fra hjärtat. Hvor alle synger så fint i bare kamp. Ja, og skape et øyeblikk sammen om vårt. Det er sånn at man skal ha det. Dette må komme fra hjertet. Ja. Og alle synger. Så är jubileum idag. Hurra! Så kan vi spela vår punkrock. Som heter Wish Around. Har vi ett band? Var är bandet? Jag ropar på backstage och sånt kan du må vänta. Men man bara leva med.
kom hit, Thomas! Du får leve med det, vi. Thomas! Jeg kan leve med det meste. Kjærlighet står i sentrum. La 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 la. La oss spille litt rart for folk. I don't wanna close my eyes. So I'm fast, you got me. Yeah.
of